Har bilen din icy, så må du huske at den bare fungerer sammen med cruisekontrollen. Icy, den er konstruert for å ta oppoverbakker på den mest økonomiske måten. Det vil blant annet si at den vil slippe seg noe ned på hastighet for å bruke det momentet bilen har på best mulig måte. Da er det viktig at du lar den få lov å gjøre det, ikke gå inn og overstyr det. Skal bilen bruke Icy aktivt, så er det viktig at du har tre kriterier oppfylt. Det ene er da at cruisekontrollen er aktiv. Det andre er at du har satt en overhastighet på 4 km/t eller mer. Og det tredje er at du kjører i standard eller økonomimodus.